Hun drar på besøk til en gammel venninne for å verdivurdere hennes herskapelige bolig. Fruen liker å ligge i badekaret og fôre rådyrn om vinteren. Ikke deilig? Det er veldig, ja. Espen verdivurderer den tidligere alpinproffen Lasse Hamres skogsvilla. Dette er jo noe jeg aldri har sett tilsvarende tidligere. Dette er jo mitt drømmehus. På Mallorca får Øyvind lukket visning og ser på en ombygd vindmølle. Den inneholder alt det som en flott eiendom skal ha. Må i romantikken, ja? Lukket visning, torsdag 20.30 på TV3.